Hallo? Da prøver vi å starte. Velkommen, Ingrid Herre. Velkommen, Ingrid. Velkommen, Ellen. Velkommen, Annette. Og velkommen, hele flokken. Tusen takk for invitasjonen. Vi har grugledet oss og vært veldig spente, for dette er et veldig ukjent format. Vi er glade amatører og tror det skal bli spennende dette her. Hva er det vi skal høre om i dag, Ellen? I dag så skal vi få høre om hva er en strikkepodcast. Det er jo ikke sikkert alle vet det, selv om dere er her. Og så skal vi få en liten smakebit av hvordan en podcast foregår, en sånn liten live-versjon her. Og så kommer vi en liten gjest etterpå som vi skal intervjue, og det er Inga Stemmingsen. Det er litt lavt. Er det lavt? Sånn. Det er veldig bra med sånn feedback. Ja, det er fint. Ja, nå skal vi fortelle litt om hvem vi er. Jeg heter Ingrid Len, og har YouTube-podcasten Erk og Strikk, som jeg legger ut på YouTube. Siste episode var i oktober. Det har vært litt mye ellers, så det har ikke vært en ny episode på meg på en liten stund. Ja, og det er... Skal jeg fortelle om hva navnet mitt er, eller hva navnet til podcasten? Startet vel egentlig på Instagram, fordi jeg jobber som ergoterapeut her i kommunen. Og har ergoterapeut og yrke, så tenkte jeg, hva skal jeg ha hete da? Nei, ergotrikk. Det er jo litt gøy. Så går jeg liksom litt til faget mitt, og så... Ja. Så det er liksom det navnet kommer fra. Mm. Skal jeg si litt hvorfor jeg startet å filme, eller? Det var jo under korona, når jeg var i permisjon, så jeg mye på podcast på YouTube, og så fikk jeg liksom litt lyst til å gjøre det selv, da. Og så er det jo ble jeg inspirert av Frøken K, som mange av oss har sett på YouTube, av oss som er i YouTube-podcast-miljøet, da. Og så var det jo litt for å vise frem hva jeg strikker på, og kunne liksom dele litt tips og triks, da. Mm. Jeg er litt interessert i å høre til Ingrid. Hvorfor begynte du, og eller hvem er du, og hvorfor begynte du? Ja. Jeg heter da Ingrid. Jeg har podcasten som heter Mamasken strikkepodcast. Og Mamasken, det tror jeg er et navn som gutta mine ga meg da de var små. For jeg strikket jo mye når de var små. Så da ble det jo en blanding av mamma og strikkemasker. Så da ble det Mamasken. Og så synes jeg det er litt koselig å ta det med meg, for nå er gutta våre store. Og da har jeg den fortsatt med meg når jeg lager den podcasten. Grunnen til at jeg startet, det var vel litt annerledes enn deg, Ingrid Len. Fordi for meg så var det sånn at på jobben så var det en forventning om at vi skulle lage podcaster av ting som var sånn av faglig art. Og fordi jeg er ingeniert, så synes jeg det var veldig vanskelig å gjøre det, så jeg kjente at for at jeg skal få til det, så må jeg øve meg. Så dette her startet vel egentlig som en øvelse på det, fordi her kan jeg jo snakke om ting som jeg virkelig liker å drive med, og det er jo strikking. Så det er herlig å kunne nørde sammen med andre. Ja, hva med dere? Strikkeflokken, det ble en idé. Når i 2018, jeg gikk og spaserte langs på sengkanten og hørte på lydpodcaster. Da slo det meg en strikkepodcast sammen med Ellen. Det hadde vært kjempegøy. Og da ringer jeg Ellen, som da er i Thailand av en eller annen rar grunn. Jeg tror det var påske eller et eller annet. Og spør, hei Ellen, vil du bli med på podcast? Og da sier du, ja. Hva er en podcast? Og så fikk vi... planlagt litt mer etter hvert, og vi startet jo som lydpodcast, og var opprinnelig tre medlemmer, Camilla. Så vi holdt jo på et helt år og planla før dette her kom i gang. Men det med navnet da, strikkeflokken, det var det vel du og Camilla som snakket mest om egentlig, at det skulle være relatert. Pluss at det skulle inkludere alle. Alle skulle få være med i flokken. Ja, det var viktig. Det skulle være noe som var lettfattelig hva innholdet var. Og det er å strikke. Og så flokken, det er at alle er med i flokken. Så
Så det skal være inkluderende. Og så har vi gått over på YouTube etterpå. Ja, jeg har det. Så dere har både en lydpodcast og en bildepodcast. Ja, det har vi. Så kommer vi til hva er egentlig en strikkepodcast? Og det er jo mange former av det, men det er på en måte en slags strikkedagbok. Det er litt sånn variasjon, og man starter ofte hva man har på seg, hva strikker vi på, ferdige prosjekter og fremtidige strikkeplaner. Noen har også samstrikker som arrangeres og deler ut gevinster. Eller forteller om eget design og butikk. Ja. Noen lager på video, noen lager på lyd. Så vi skal høre litt mer om lyd etterpå. Ja. Men hva tenker du er nyttig, Ingrid, når vi skal filme og ha? Hva må vi ha når vi skal filme? For det er ikke så veldig mye som skal til, egentlig. Så hvis det er noen som sitter og kjenner at man kanskje har lyst til å begynne å lage en strikkepodcast, så er det absolutt plass til flere. Jeg tror ingen vet helt hvor mange strikkepodcaster det er i Norge for tiden. Det er ganske mange. Ja, det er det. Jeg tror vi har mistet oversikten. Ja, jeg tror det også det. Men det er plass til flere. Og det er alltid noen som synes det er gøy med nye podcaster å følge. Og hva man trenger av utstyr, ja. En ting er jo at man trenger noe å filme med. Selvfølgelig hvis man skal lage en videopodcast da. Speilreflekskamera har jeg lært meg at det heter. Det er det noen som har fint utstyr. Det finnes også de som har systemkamera, som liksom er også en sånn fin greie. Jeg for min del filmer bare med mobiltelefonen min. Men det som er litt viktig er vel kanskje at det er en god oppløsning da. Sånn at det bildet som vi ser er liksom klart og tydelig, at det ikke er sånn kornet at den sitter og lurer på hva det er. Mm. Vet du, hva bruker du? Jeg bruker telefonen min, iPhone min. Som dere ser så har vi jo tre telefoner som står her. Så vi har jo tenkt å legge ut det som er foran her ut på YouTube om noen uker. Så jeg bruker iPhone min, og så er det jo greit med stativ og godt lys. Gjerne dagslys hvis man har mulighet til det da. Ja. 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 Og også når det gjelder det der med lys, så er det også noe med at det, selv om man kanskje sitter ved et vindu og har veldig fin utsikt bak seg, så kan det være veldig dumt å filme akkurat der, fordi at da blir lyset så veldig skarpt bak, og så ser man kanskje nesten bare siluetten av den personen som sitter foran. Så litt sånne ting, og er det lurt å tenke på. Da er det kanskje bedre å få liksom lyset fra vinduet sånn, fra siden kanskje, sånn at man har godt dagslys. Ja. Og hvis ikke man har godt dagslys, så kan man bruke en sånn som den der sirkelen som står der. Jeg har bare sånn liten den. Og så kan man sette på lys her. Og da kan man få forskjellige farger på lyset. Det finnes kaldt lys og varmt lys og sånt noe. Som man kan hjelpe seg med hvis det er dårlig lys i rommet. Når man for eksempel filmer på kvelden eller noe sånt. Det som jeg også tenker er viktig, er at ikke vi sitter bak det vi strikker, så at ikke man ser munnen til den som forteller. For det er mange som kanskje kan synes det er lettere å følge med hvis man ser munnen når den andre snakker. Så det kan være greit å tenke på. Og så bruker vi jo nå mikrofon. Bruker du mikrofon? Jeg bruker mikrofon. Jeg bruker en liten mygg som jeg fester på strikketøyet mitt, og som er koblet til telefonen, så jeg får god lyd. Ja. Mm. Bruker dere mygg eller mikrofon når dere har lager bildepodcast? Ja, det gjør vi. Og vi har jo erfart det at det er veldig forskjell på volymet på stemmene våre. Sånn at det hører dere jo sikkert her, at jeg må ha mikrofonen helt tett opp i halskanten, og Anne-Mette må ha den litt lenger ned. Jeg har nesten en arm. Så det er forskjell. Men det er bare billigutstyr. Vi har kjøpt sånn helt enkelt. Ikke det. Jeg drømmer om en gang om et ordentlig kamera, liksom, så jeg kan filme med det. Men det får være hvis jeg legger ut oftere enn sånn en gang i halvåret. Mm. Og så kan det være greit å ha et stativ, sånn som dere ser at de telefonene sånn står på nå. Sånn at det ikke blir sånn, der, sånn filming. Eller sånn som jeg som pleier å bare sette noen bøker eller noe sånt for å holde på plass. Og så midt i et eller annet så, plump, så faller det ned. Så det med et stativ kan nok også være en grei ting å ha. Og så er det en ting til som jeg tenker på.
Og det at det kan være greit å ha laget seg en plan for det man skal si. At man har laget seg et manus. Jeg har en fin bok som jeg skriver ned. Jeg skriver ned ideer og ting jeg tenker jeg skal si noe om og sånn. For noe av det vi snakker om, det er jo hva vi holder på å strikke eller har strikket ferdig, eller hva vi har for planer. Og da kan det mange ganger være litt ålreit å fortelle ja, hva slags garn det er, og kanskje også noen ganger så er det greit å høre hvilket fargenummer det er og sånt nå. Så i tilfelle noen blir inspirert og får lyst til å gjøre det samme som det vi, man ser at den som lager strikkepodcasten lager. Da. Mm. Så er det når vi er ferdig med å filme, da, så er det jo det at vi skal jo ut på YouTube. Så da må vi jo litt redigering til. Og de fleste PC-er kommer med et redigeringsprogram. Og så er det jeg da som hadde et eller mer kjøpeprogram som jeg bruker det da. Men det er veldig teknisk og komplisert. Så hver gang jeg setter meg ned, så har jeg glemt alt. men det finnes mye enkle redigeringsprogram. Og så er det noen som liker å redigere mye, og noen som bare synes det er greit å legge det ut sånn som det er filmet. Og det er helt greit alt sammen. Og så er det jo det at det skal lastes opp på YouTube. Og da er det jo greit å ha en YouTube-konto og bruke YouTube Studio da, når man legger ut. Så er det litt i forhold til rettigheter på musikk man må tenke på. Hva gjør dere i forhold til musikk? Bruker ikke musikk. Vi tror ikke. YouTube har en egen musikkbank i hvert fall som helt trygt kan brukes som jeg bruker da. Men det står også spesifikt dette kan brukes til det, dette kan, ja, må du merke sånn og sånn da. Og så er det jo å tenke på når man filmer da, ute i forhold til personvern, sånn som nå filmer vi bare oss. Vi må tenke på at vi ikke skal filme alle andre, og i hvert fall spørre hva man legger ut. Eller spørre om det er greit om man kan filme da. Men ja, nå har jeg lyst til å høre litt om lydpodcast, ja. Lydpodcast. For der ble vi forskjønt med Ellen og Annemette på lyd. Og hvordan lager dere lydpod? Jo, altså, der er det jo litt større krav til god lyd, da. Annemette er jo redigereren av oss der, men vi bruker, eller i hvert fall jeg bruker en vokalmikrofon, og du har kjøpt en mer sånn studiemikrofon, Annemette. Jeg har en podcast-studiomikrofon som fungerer godt, og vi har jo Audacity. Ja, som jeg redigerer i, og det fungerer kjempegreit. Det er et gratis program som du bare kan laste ned som en app. Det er helt greit nok. Opptakeren vi har valgt, brukte, jeg så Sofie Elise på TV, brukte den her når hun spilte en podcast. Og da tenkte jeg, da skal jeg sjekke ut den om den er ok, og den er jeg kjempeglad i. Den fungerer veldig godt, den står her borte i dag og tar opp lyden vår nå. Det er Zoom H6 Handy Recorder. Den tar inntil 4 mikrofoner, så det vil si at når vi var 3 stykk, så kunne vi ha med en gjest. Og det var viktig for oss at vi hadde en opptaker som hadde nok innganger. For da må alle ha hver sin mikrofon, og da er det tråkig hvis du har en eller to. Så det å ha litt flere, det gir flere muligheter. Og så kan vi teste lyden enkelt, fordi du kan spille av opptak på selve opptakeren. Det gjorde vi her i sted, det kan ta litt lang tid, men det, sånn er det innimellom. Så kvaliteten på lyd er jo ganske viktig, for du får jo det, liksom det du hører. Så vi har eget lydstudio nede i min kjellerstue, sammen med katten Pusil. Mm-hmm. Så det, fordi at der er det lavt under taket, det er lite vinduer, det er liksom et godt rom har vi funnet ut da. Vi har testet i forskjellige rom, både hos meg og deg og Camilla, og vi landet på kjellerstua. Og så er det viktig når man driver med en lydpodcast å tenke på at selv om vi ser tingene vi viser fram, så gjør jo ikke den som hører på det. Så der er det jo veldig viktig at man beskriver nøye det man strikker på, både kvalitet på garn og farge og form og pinner og alt egentlig. Mm. Ja, litt annerledes enn det man trenger på YouTube da, sånn sett. Vi har sittet og veivet med armene, og det hjelper jo ingenting på en som ser det. Akkurat nå så filmer vi lydpoddene våre, så noen kan faktisk se det, men ikke de som bare hører. Så, men samtidig, når man er en lydpodcast, så er man bare en stemme, og man er litt mer anonym, selv om vi faktisk har blitt gjenkjent på stemmene våre.
første gang. Det har vi. Og så har vi fått mye den, du ser ikke ut sånn som jeg trodde, når vi har kommet på YouTube. For da tenkte de noe annet når de fikk se oss som vi faktisk så ut. På YouTube så har man ofte, på sånn video, så har man ofte mange av de samme elementene som går igjen. Det er litt annerledes på lyd. Der er ikke så mye regler. Der kan man ha spalte. Det er ikke regler på YouTube heller, men det er liksom blitt sånn at mange er ganske like. Men vi kan ha temaer, spalter, gjester og fakta for eksempel, og vi har vært veldig glad i fakta. Når podcasten er ferdig redigert, så laster jeg filen opp for støyvask, og det funker sånn passe. Det skal ta bort ulyder fra miljø. Det kunne vi nok brukt mer penger på, men det gjør vi ikke. Og så har vi Podbean som vi laster opp til. Det er ikke gratis, men det fungerer greit. Det er ikke kjempedyrt. Det er ikke kjempedyrt, og det finnes da ulike steder å laste opp og gi ut lydpodcaster, og det må man nesten finne ut av litt selv hva man synes fungerer. Ja, for det går an å bare prøve seg litt ut. Så våre podcaster blir i hvert fall lastet opp på de aller fleste apper som man har på telefonen. Spotify, Podbean, ja, den der til iPhone. Jeg tror det ligger overalt, altså. Ja, det gjør det. Det finnes jo mange lydpodder om strikking. Det er nok flere på YouTube enn det er på lyd, men blant annet Strikkeklikken og Ullmaske er andre. Det er bare å søke på strikking, og så kommer det som regel opp, da. Så, vi har jo kost oss veldig, som Anne-Mette sa, med å ha fakta på vår podd, da. Og Anne-Mette har gjort alle researchen der. Camilla var også sterkt lagt i der, ja. Så der skal jeg ikke ha lære, men det har vært veldig moro. Og vi har vært opptatt av strikkerekorder. Så det skal du få en liten smakebit av her nå, fra en tidligere lydepisode. Jeg husker ikke hvilken episode det var. Det er rekordepisoden. Ja, men ja. Hvilket nummer? Nei, det. Det vet jeg ikke, men det er lett å finne ut av, for den heter rekorder. Og da har vi kalt det relativt interessante, og så varierer den siste bokstaven da ut fra om det er strikkefakta, eller om det er andre fakta. Eller knoppefakta, eller om det er glidelåsfakta, eller om det er ullkvalitet. Altså, ja. Vi har brukt mye. Så dette er altså relativt interessante rekordfakta. Yes. Bak meg nå så ser du noe stort og rosa. Og det her er verdens største strikkede objekt. Dessverre så har den råttet opp nå. Men den ble lagt over et fjell i Piemonte i Italia. Det var gruppa Gelatin som hadde i 5 år strikket på det greiene her. Jeg tror de fikk andre folk til å strikke for seg også. Den er, var, da kan jeg og du er nå takk her, 60 meter lang og 6 meter høy. Og den er veldig rosa. Så jeg har lurt veldig på etterpå om de som strikket på det greiene her ble lei av strikkerosa. Og hvor mye rosa har du strikket på etterpå da? For det er, jeg skulle gjerne vært flue på veggen i det rommet når du bestemmer at vi skal strikke verdens største strikkeobjekt, og det skal være en rosa kanin som ser ut som han kommer fra en skrekfilm. For den er jo drapert over et fjell, og så ut som han liksom bare har falt ned fra himmelen, og så skulle liksom de som gikk inntil, for han var 6 meter høy, de skulle føle seg litt små. Det tror jeg de gjorde. Det var stiger og sånn, så du kunne gå oppå. En som var litt dumt med den kanina, det var at den var fylt med halm. Og når den råtna, så lukta det ikke nydelig. Men det må vi ta. De fikk jo komme i Guinness rekordbok. Så det er veldig bra. Så den rosa kanina skulle vært til 25, den ble ikke så gammel. Den ble er vekk nå da. Så bærekraftig garn. Ja, men nedbrutt. Så nå er det bare kjempefin plantejord oppi der nå. Mm. Og etter mange år, eller flere år, vi holdt jo på med en 4 år med bare lyd. Da gikk vi litt tom på fakta, ja. Etter hvert. Og da bestemte vi oss for at kanskje vi skal prøve YouTube da? Er det så skummelt? Det var det, men ja, det var det. Det går bedre. Ja. Det er veldig koselig å se dere på YouTube nå, ja. Ikke bare stemmene deres. Men jeg skal ellers bare si det også, at det er utrolig fint med disse lydpodkastene. Man kan, hvis man ikke kjører bil for eksempel, eller er ute og går seg en tur alene eller sånt, kjempekoselig det å høre på en sånn en strikkepodcast i tillegg. Og så må jeg bare si det at jeg synes det var veldig rart når dere kom på bildet. Fordi at jeg hadde jo sett de tingene inni hodet mitt. Fordi at dere var så flinke til å beskrive på lydpodcasten. Så det, strikking på lyd kan også fungere innmari bra, vil jeg si.
Ja, hvem vi som strikkere da? Jeg helt annerledes enn jeg sier hele tiden. Jeg en genserstrikker, jeg liker tynne pinner. Jeg også genserstrikker. Ja, ikke så veldig glad i småstrikk. Nei. Jeg har jo to barn, så jeg strikker jo mye til de. Men de siste årene så har det blitt veldig mye egostrikk. Så, og jeg trives også best på tynne pinner, fremfor tjukke pinner. På tjukke pinner så får jeg vondt i armene. Så helst på pinne 3-3,5 er jeg. Og du da, Ingrid? Jeg er også på samme. 3-3,5 er nok favorittplassen, men jeg liker å strikke egentlig alt mulig. Både genser og småstrikk. Hvorfor lager vi sånn strikkepodcast da? Det er jo, ja, jeg synes det er gøy da. Ja. Og det gir meg jo mye. På en måte å liksom tenke på at de som sitter der hjemme, mange kanskje er ensomme. At de har noen å strikke med. Det er greit at andre kan høste erfaringer av ting vi erfarer. Innimellom kan vi lære bort noe, hvis vi har noen tips og triks. Så er det et veldig inkluderende og flott miljø innad i strikkepodcast-verden. Mm. Det var jo det viktige å få være en del av det også. Så var det, liksom, det var så hyggelig, liksom, folk kjente hverandre, så tenkte jeg at det har jeg også lyst til å være en del av. Og vi har jo vært på en del sånne strikkepodcast-treff. Det er veldig gøy. Og så har vi blitt kjent med hverandre. Ikke minst. Det hadde vi ikke gjort hvis vi ikke hadde gjort det her. Ja. Det er helt sant. Det er jo gøy å ha noen å nørde med, er det ikke noe? Helt riktig. Det er helt riktig. Og så er det litt ordentlig med uperfekt underholdning. For i og med at vi er glade amatører og ikke er proffe, så blir det... Vi er oss selv. Ganske langt. Jeg tror vi er ganske like hvis du treffer oss som når vi er på YouTube. Ja. Og det er en kvalitet, synes jeg da. At det... Så blir det en strikkedagbok, for alt du tar bilder av og får opp, det ligger jo der. Så det er bra. Hvis du ser på en YouTube-podcast, så er de veldig opptatt av væske. Og de er veldig opptatt av hvilken kopp man har, ofte. I dag har Ellen tatt med mummikopper. Det har blitt en sånn greie. Ja, det har blitt en greie, altså. Så det å ha nok væske, og da er det ikke sånn drikke vin og øl og sånn, det er gjerne Pepsi Max og vann og sånn da. Te. Og te, ja. Og kaffe. Ja. Så det blir de veldig fort. Hent dere strikketøy og noe godt å drikke på, sier de da. Vi gjør ikke det. Nei. Nei. Jeg tror vi gjorde det sist. Ja, vi gjorde det kanskje. Jeg gjør det ikke så ofte egentlig, for jeg har aldri den koppen, for den blir alltid så kald. Innen jeg rekker å drikke den koppen, så det er så mye forberedelse. Ja, bare sånn, åja, det var en koppen, ja. Mm. Da har vi kommet dit da. Hva har vi på oss? Vi ser hvem som skal starte å fortelle litt. Der er jeg. Det er med dette. Yes, det er jul hjemme hos meg. Jeg ser julekalenderen i hjørnet der. Det her er dameting av Ventegeil. Strikket i finhull i fargen Petrol, og den hadde jeg veldig lenge feil vei, for jeg synes den er veldig fin bak. Men da ble den veldig rar i passformen, så når jeg fikk snuddel, så ble det veldig bra. Og det hadde ikke vi oppdaget hvis ikke det var en seer som hadde gjort oss oppmerksom på det? Helt riktig. Det var to episoder der som jeg holdt fram den stolt feil vei. Det gjorde jeg. Men den var rar hver gang jeg prøvde den på, så burde jo gått opp et lite lys, men det gjorde det ikke. Så det er min ferdige. Finhull er jo nydelig, så det er det. Ja, jeg har også på meg kjole. Axilla kjole av strikkeulla. Ganske lang, og tok litt tid, men morsom å strikke. Jeg har vel stort sett fulgt oppskriften, tror jeg. Den har en sånn, jeg synes kanskje ikke på bildet, men det er en splitt bak i ryggen med en knapp. Jeg skal ikke reise meg, for da ødelegger jeg mikrofonen her. Den skulle være til sånn rett over kne, og når jeg tok den på meg første gang, så ble den veldig mye lenger. Jeg er litt sånn i tvil om jeg skal ta litt på lengden, men det får vi se. Jeg må bruke den litt, se om jeg... Hadde den gått litt opp igjen nå? Ja, den er strikket i garnet
Hva var det han skulle? Wool i silk? Silk i wool. Ja, fra House of Yarn, Camilla Pilgarn. Så det er ganske tungt. I fargen lysgrå. Lysgrå. Ja, da var det meg. Jeg har på meg lånte fjær. Jeg har ikke strikket kofta selv engang. Det er det mamma som har gjort. Og den kofta her, jeg synes det er så koselig, fordi den kofta er nesten 60 år. For dette her er kofta til pappa. For i forlovelsestiden så strikket mamma en sånn til pappa, og igjen til seg selv. Og jeg har tenkt på det mange ganger, hvor utrolig mye arbeid det er på en sånn, når du både strikker jakka, og hvor du også syr alle disse her bånda og mansjetten og sånn som er på. Når jeg tar på den, så får jeg litt den der følelsen som jeg får når jeg tar på meg bunaden min. Jeg føler meg litt sånn, kanskje litt ekstra norsk. Jeg føler meg i hvert fall fin. Det er en setesdalskofte. Jeg fant ikke noen designer på den, for jeg tror ikke det er kjent. Men at designet, det er jo kjent. Og dette her er en jakke som man kan kjøpe kit til hvis man ønsker å lage sånn i dag også. Så med andre ord, det er litt flott at jeg tenker sånn med bærekraft og sånn som man er veldig opptatt av i dag, så tenker jeg det med strikking og det å strikke i ull, naturmaterialer, det gjør jo faktisk at ting er veldig bærekraftig. Man trenger jo ikke å vaske så mye, det er jo bare å henge det ut og lufte det, og så er det good to go ofte igjen. Så er det hva jeg har på meg. Dette er et eget design av en genser som jeg har laget oppskrift på. Så jeg har stått på stand i dag og vist frem mine oppskrifter da. Dette er Antona sweater, som jeg savner liksom, det er veldig mye stripegensere der ute, som det er oppskrift på, men jeg fant ikke det, den jeg ville ha. Da lagde jeg rett og slett oppskriften selv. Så den har jeg strikket i tynn pergint, eller det jeg tror er tynn pergint, som jeg kjøpte på utsalget på Sandnesgarn. Jeg var der sommeren for 2 år siden. Så farge ukjent. Men så har jeg parret det med Isager Silk Mohair, som er min favoritt mohair garn. Og sammen så blir det kjempedeilig og mykt. Og så var jeg litt opptatt av når jeg skulle designe den, at under armen her så skulle stripene matche sammen da. Så det var gøy å få til. Så det er rett og slett eget design, og reklame må jeg også si da. For det er jo reklame for egen bedrift da. Ja. Mm. Jeg strikker den jeg også. Ja, de her har fått oppskriften da, så de alle har i gang eller begynt eller skal begynne. Mm. De er i gang jeg også. Mm. Men så er det ferdige prosjekter da. Hva har vi ferdig siden sist, eller i den siste tiden da? Det er jo ikke, ja. Vi har valgt å ta med ett hver, for her kunne vi fylt 3 timer, og det har vi ikke tid til. Så det blir igjen da. Jeg tok med et bitte lite prosjekt. En Sosopa av Inga Semmingsen. Dette her er det vi kaller en behovstrikk. For på sommeren så liker jeg å sole meg, og når du er så mørk i håret som det jeg er, så må jeg da ha på meg et hvitt skaut, hvis ikke så får jeg vondt i hodet. Så da tenkte jeg, hvis jeg strikker den der, og så strikker jeg den helt kliss hvit på toppen, så dekker jeg godt på hodet, og så kan jeg dyppe den i vann hvis det blir veldig varmt, og smelle den oppå der. Så det tror jeg blir veldig bra. Her har jeg brukt Merci Filcolana. Er det Filcolana eller Fricolana? Filcolana. Da blir det. Sånn, men sånn. Og så Strawberry Daiquiri etter farge. Det er veldig fint. Og så har jeg brukt Viking Bjørk, for den er sånn helt ordentlig sånn vondt i øya hvit. Så den blir bra. Den skal være med på sommerferien. Den der. Skal vi vise den fremover? Ja, det kan jeg jo. Ja, den er her. Jeg har ikke tenkt å ta den på meg. Jeg har strikket Otilde Kalgen av Lene Holme Samsø. Den er ikke helt ferdig, men så godt som. Den er ferdig strikket, og den mangler bare knapper og sånne bånd. For jeg har tatt lavbåndsvarianten og klippet opp. Så den skal få sånne bånd inni her. Garnet
som den har strikket i, har vi faktisk fått. Vi har blitt sponset av en leverandør, eller en dame som kjøper opp garn fra motindustrien i Italia. Det heter Knit Shop Italy. Så det er jo veldig sånn bærekraftig garn, egentlig. I stedet for å bli kastet, så selger hun det. Veldig billig. Og det var vi så heldige at vi fikk ganske mye garn som vi skulle få testet ut. Så det er en angora-blanding som jeg har holdt sammen med alpaka følgetråd fra Sandnes. Jeg har da lagt opp klippmasker og strikket rundt. Jeg vet ikke om dere ser det på bildet, men det er sånne vrangomganger imellom, altså på de der havskommønstre, eller hva jeg skal kalle det. Da hadde jeg veldig vondt i armene akkurat når jeg holdt med det der, så vrangmasker var liksom ikke helt det beste. Men i klippemaskene da, så tok jeg rett og slett en German short row, og så strikket jeg tilbake to omganger, og så en ny German short row, fordi det skal jo bare klippes bort likevel. Så da klarte jeg meg med stort sett bare rettmasker, og så vrang akkurat imellom da. Du juksa. Jeg juksa. Men det er lov. Det er lov hvis det ikke syns. Ja. Og jeg har strikket et par votter. Det er jo ikke stort dette her hele ammetet. Nei, det er... Et par sånne votter. Og dette her er også i samme garn. Og nå var Filcolana vi ble med, var det ikke det? Arvetta fra leverandøren Filcolana. Det er et mønster av Knitting Lotta. Og hvis det er noen av dere som er vottestrikkere, sånn som meg, så vil jeg absolutt varmt anbefale å se hva hun har laget, for hun har laget fantastiske, flotte oppskrifter. Detaljerte og veldig fine, synes jeg. Så det kan virkelig anbefales. Det jeg liker veldig godt når jeg strikker votter, det er å lage en innivott også. Så jeg pleier ofte å lage vottene mine doble. Da har jeg jo muligheten til å få brukt opp restegarnet, så som du ser så blir det litt så som så. Det ser jo ikke så pent ut inni, men i og med at den skal bare være vrengt inni, så tenker jeg det er ikke så farlig. Det gjør jo at den får en vott som man da kan lage finmønstret bilder på, samtidig som de blir veldig gode og varme i og med at de da er doble. Det som er lurt å huske på med en sånn lager inni vott, det er at den votten inni, den må lages litt mindre, for ellers så blir det kladdet. Så er det noe av det siste jeg var ferdig med. Det er Agnete Kvarligen av Petit Knit. Ja. Og den la jeg vel opp til i november, og brukte vel lang tid på den, for den strikkes på pinne 3. Jeg er jo glad i pinne 3, men den her strikket jeg hull på fingrene, og det ene og det andre. Så den tok litt tid, men den er veldig deilig, god og varm. Den har jeg strikket i Isager Twinny, fargen 6S, og Isager Mohair fargen 0. Kjøpte garnet da hos Studio Moyo her i byen, for hun hadde helt lik modell, bare sånn, den skal jeg ha. Den er også strikket i patent. Og så er knappestolpen, den er dobbeltstrikk. Så det er god og stødig kant. Ja, så den har vært veldig god nå. Jeg fikk den ferdig i januar, så det tok jo litt tid. Med at, også at jeg strikker ting imellom. Jeg er vel en sånn som strikker på mye forskjellig samtidig. Ja. Det er Agnete-kvaligen, egentlig. Mm. Og det du sier der, det er vel en sånn litt typisk ting, tror jeg, for folk som lager strikkpodcaster. De færreste er monogame strikkere. Ja. Og hvis du er det, så endrer du det. For du var monogam før, var du ikke det, Anne, vet du? Ja, det er det. Og når vi sier monogam strikker, så mener vi at man strikker bare på én ting, og så strikker man den ferdig før man begynner på neste. Ja. Jeg vet ikke, men dere, er dere monogame, eller er dere flere prosjektstrikkere? Ja, det må man liksom ha ett til det ene og det andre. Jeg kjenner at tre prosjekter av gangen er smertegrensa. Mer enn det, da begynner jeg å miste oversikt. Ja, men jeg tror jeg begynner der, at jeg begynner å miste oversikten akkurat nå. Og da snakker vi ofte om ufor. Ja. Og ufor står for uferdig objekt. Ja. Og det er fort gjort at det kan bli noe sånne. Jeg forstår ikke det, for det er bare rekke opp og gikk du liker det, og så bruker du garn til noe annet. Skjønner ikke det ufor-greiene.
Har ikke en eneste. Nei. Nei. Jeg har nok til å spekke om, vet du. Ja, det er bra. Det er lovende nå, der. Men Anne-Mette, hva strikker du på nå? Nå strikker jeg på å se hvem som kommer først, bare. Ja, for det vet jeg ikke. Det husker du ikke. Da, ja, det er Lotus av Hanne Rimmen. Den er, jeg kjente det ble veldig mye grått strikk, og da var det mye grått strikk hos meg, så må jeg ha farge. Skal vi se, det her var litt sånn tublete, men det får vi til. Der er en av favorittene brukt. Her er det brukt finull i fargen turkis. Det er brukt hvit, og så har jeg puttet på 5 mm regnbueperler. De som ser på vår podcast vet at jeg er som skjæra, og er veldig glad i det som glitter. Så det å ha med perler og litt sølv og sånn, det liker jeg. Dette er en del av et prosjekt som Ellen og jeg har hatt. Det er vel tredje år vi har nå. Mm. Der vi sammen finner en oppskrift som er gratis, som vi to har lyst til å strikke. Og så velger vi det garnet vi har lyst til å bruke, og så ender vi opp med to vidt forskjellige resultater. For det er litt morsomt. Og vi strikker ofte samme ting, men med ulike garn. Og da blir uttrykket helt forskjellig. Så den her er en gratis oppskrift som ligger på Filkolana. Ja. Det nevnte design Hanne Rimmen. Yes, Hanne Rimmen, Lotus. Så den var morsom å strikke. Det er bra. Og finull da. Og da kan vi jo bare gå videre på å se. Du kan holde opp din anmette. Ja, så kan man se forskjellen, fordi her er min variant. Så det er jo da vårvarianten, så er det høstvarianten her. Men jeg også har jo blitt litt sånn som skjæra, og prøvde da å legge inn perler. Men problemet var at jeg valgte så små perler at de syns jo ikke. Hvis man legger godvilja til, så kan man kanskje se. Men ja, jeg har strikket min i tynn pergint og alpaka følgetråd. Og i den hvite så er det en mohair fra Angel fra Permin. Mm. Den har fått to ærmer etter at jeg tok det bildet. Vi laget vel en påpunkt der på... Ja, bildene fikk jeg vel på søndag og mandag. Så det, vi har kommet litt lenger nå nå. Men Ingrid da, hva tenker du på? Ja, det der var jo litt sånn... Litt bom, fordi at jeg kunne jo ikke sitte her og strikke på den. For nå skal jeg jo begynne med mønstre. Så jeg har liksom bare sånne løse ærmer og en bol oppi her. Jeg har lært meg nå at det heter ærmer og ikke armer man strikker. Jeg klarer å si det en gang imellom når jeg er heldig at det heter ærmer. Genseren jeg strikker, den ser du til venstre. Høyre. Jeg er litt dårlig på høyre og venstre. Det blir høyre for dere. Og det kommer fra et hefte fra Sandnes garn. Og jeg synes den genseren er veldig fin. Og det gjør tydeligvis to av barna mine også. Fordi jeg har to sønner som ønsket seg denne genseren. Og det tenkte jeg, det var jo greit. Men det var bare at de ønsket den i samme farge også. Og to sånne her på pinne tre, klin like. Dette her har blitt en UFO. De to gutta, de har litt forskjellig størrelse, så det jeg gjorde da, det var at jeg strikket ferdig den første, og så fikk begge to prøve. For begge to er sånn cirka large, men den ene er litt lengre, og den andre er litt bredere. Den som passet han best, han fikk første genseren. Han som ikke passet så godt, han sitter og venter på denne her som... Ja. Så nå når jeg har sagt det til dere, så skal jeg gå hjem og strikke den ferdig, altså. Nå har jeg forpliktet meg. Hvilket hefte står det? Er det du som kan se her, Ingrid? Vi mangler briller. Jeg som har de unge øynene. Ja, det er det. Det er temahefte 51-20, står det. Ja. Temahefte 51, og står 20 under, så ja. Ja, da vet vi det. Mm. Ja, og her er det en sånn ting, vet du, at i det heftet så står det at den skal strikkes i tynn alpaka. Nå har jeg sånne barn som syns mye klør. Sånn at jeg har valgt å strikke den i et annet garn, og det tenker jeg det er liksom greit å kunne gjøre egentlig, at man kan bytte garn hvis man av en eller annen grunn ikke synes det passer helt det som står i oppskriften, eller man har noe som matcher, så jeg har valgt å strikke i tynn merino i stedet. Jeg tror jeg aldri velger
sjeldent jeg velger garnet som står i oppskriften nå. Før, for noen år siden, alltid samme farge, samme garn. Det er vel den, visste dere i sted, det er vel den jeg strikket nå som jeg faktisk har brukt originalt garnet. Ellers så bruker jeg fri fantasi. Ja. Og så bare en siste ting. Det er jo litt sånn jåleri, på en måte, kanskje, blant en del av oss som strikker. For før i tiden så satte jeg kanskje en strikk på strikkepinnene mine for at ikke maskene skulle skli av. Mens nå så tror jeg det er ganske mange av oss som har begynt på sånne her maskestoppere. Og som jeg ser også blir solgt her ute, som er sånn en gummidings. Se der også, ja. Hva er det du har for noe der? Jeg har elg og sav. Elg og sav. Og her er det hjerter. Og det er litt sånn koselig, for det er en del ting som man kan bruke til å pynte strikketøy eller pinnebø. Og som både har en praktisk hensikt, og at det kan være litt pynt. Jeg vet ikke om dere klarer å se det her, men her hvor jeg har øka maskene på det ærmet, så har jeg satt igjen en tråd som følger oppover hele veien. Det er sikkert en del av dere også som gjorde det, eller som kanskje gjør det også. Men nå er det ganske mange som bruker sånne maskemarkører. Gjør dere det? Ja, strikkefisk. Strikkefisk eller maskemarkører for å markere hvor man øker. Ja. Det er jo mye herlig dill en kan bruke på strikketøy hvis man vil. Det er det. Så er det hva jeg strikker på da. Det er spot sweater av Anne Wenzel, som kanskje mange andre har sett før også. Og jeg har jo gått etter den versjonen her da, som er restegarn. For når du strikker mye, så blir det fort en del rester som ligger der. Jeg har jo telt opp garnlaget mitt, og jeg har jo over 25 kilo garn hjemme. Og det er sikkert flere her som har det eller mer. Men jeg har jo lært det å kjøpe garn er en hobby, og strikke er en hobby. Ja. Så helt lov med høyt garnlager. Vi må jo liksom, når krisen kommer, så må vi kunne strikke. Men den her, det er jo litt forskjellige garn. Jeg begynte egentlig med at jeg ville strikke med en følgetråd og en merinotråd. Men flere steder her så strikker jeg også med tre tråder mohair. Og jeg har også oppi her Arvetta fra Filcolana. Det er ikke avtalt. Det er ikke avtalt. ja, så litt sånn forskjellig. Og da la jeg opp, det burde egentlig ha på bildet her, men garnet jeg skulle ha til i en eske. Det kan dere se på Instagram min, hvis dere vil. Med fargen jeg skulle ha da. La det litt sånn cirka sånn som jeg ville ha det, og så plukker jeg. Og så blir det litt til som det vil. Jeg måtte vel starte tre ganger, før jeg fikk riktig start. Så nå har jeg egentlig kommet dit at jeg skal dele opp til ærmer. Mulig jeg skal rekke opp en rad, fordi den er veldig dyp i raglanden. Så når jeg prøvde på nå, så tror jeg faktisk jeg skal rekke opp igjen, og heller legge opp mer masker under ærmene. Så det, kan man, det er også lov dere å justere litt mens man strikker. Hvis man ikke er helt enig med designer, så er det lov å gjøre endringer. Det er det som er så fint med strikking da. Så det er det ene prosjektet jeg strikker på. Jeg bare bruker Ellen litt, fordi jeg har en mikrofon i hånda, og da er det vanskelig å surre rundt med sånne svære genser. Sånn! Ellen kan vi bruke til mye. Sånn! Dette fungerer. Dette er Cassini sweater av mamma laget, som jeg pleier å kalle henne, men hun har et annet navn. Karianne Holhjem Skirmer. Dette er reklame, for dette er sponsa garn og sponsa mønster. Den Cassini-genseren er kjempemorsom å strikke. Det er mønster på ærmene. Det er litt sånn ballongærm, og så er det mønster i bærestykket. Garnet er Hobby Luxus Lace, tror jeg. Soft Alpaca Lace, det var nesten da. Og det garnet fra Nitchop Italy, som er laget av kanin. Angora og annet. Så den er jo litt annerledes i fargen. Selv om vi har samme garn da i bunn, så har jeg brukt en mørkere følgetråd
Så da får jeg en litt mørkere genser, og den er så vanvittig myk. Det er smør og veier ingenting. Jeg tror jeg kommer til å bruke under 200 gram garn i den genseren. Så det er bra. Så den er, men det er, jeg vet, kaninhår, det er kanskje ganske mykt, sånn angora. Ja, ja. Det er jo det. Så den er morsom å strikke. Og snart ferdig. Jeg er vel ferdig med, jeg har bare det her igjen på et ærme. Da rekker jeg å bruke den før det blir varmt. Det er fint. Det blir bra. Yes. Jeg holder på med Ingens genser av Inga Semmingsen, som sitter i trappa der. Det er en helt perfekt genser hvis du har mye mohair-rester. Ja, dere kommer ganske godt fram på bildet der, tror jeg. Jeg strikker min i Dale babyull og droppskittsilk. Og så er det en god del rester som jeg ikke helt vet hva er for noe, men det er mohair da, i en eller annen form. Jeg hadde tenkt til å ha noen rosa nyanser inni her, men når jeg begynte å strikke så syntes jeg at det ble så delikat og rent med bare blått og grønt. Så da tror jeg jeg holder meg til det. Veldig artig og veldig god oppskrift. Hun holder deg i hånda hele veien, så den er veldig fin. Det er ikke alltid det går som en vil, eller som en har tenkt når en skal strikke noe. Det mønstret, som vi ser de gule sokkene, den heter Rumpelstiltskin, og er engelsk oppskrift av Very Busy Monkey. Hvis man ikke er så glad i å lese engelske oppskrifter, så er det jo greit for at man ser jo hvor mange masker man skal legge opp, og når det er diagram som man kan sitte og se på i stedet, så behøver man ikke forholde seg så veldig til engelsken. Jeg burde kanskje forholdt meg litt mer til engelsken, fordi jeg begynte også å strikke på en sokk. Og så oppdaget jeg etter hvert, når jeg hadde strikket hele skaftet, at jeg fikk den ikke over hern. Og da var det liksom to ting å gjøre. Enten så kunne jeg rekke den opp. Ja, jeg kunne jo strikke en barnesokk da, hvis det var det. Men det jeg gjorde i stedet, det var at jeg gjorde den opp til en vott. Så i stedet for å begynne på her, så bare strikket jeg den litt lenger. La inn en liten tråd til tommeren, og feltet av på vanlig måte. Så ble det Rumpelstiltskin vått, i stedet for Rumpelstiltskin sokk. Nå har jeg begynt på nummer to. Jeg har bare strikket vrangborden, men dette her også synes jeg er en veldig grei ting å ha på strømpepinner. Fordi at for min del i hvert fall så synes jeg ofte at det sklir ut. Men her, den har jeg strikket et ærme på en kjole som jeg laget kortærmer i stedet. Jeg har satt på en trykknapp i hver ende. Og når jeg tar opp trykknappen, så kan jeg bare ta ut hele greia. Og da holder man det samlet, og så ramler ikke masken av. Så sånne her tror jeg jeg skal lage flere av. Har dere sånn? Jeg bruker ikke sånne strømpepinner. Nei. Jeg bruker strømpepinner, men jeg har ikke sånn. Nei. Men kanskje jeg kan ønske meg. Så er det siste prosjektet mitt da, hva jeg strikker på. Jeg er litt på danske designere, jeg, av en eller annen grunn. Men det, dette er jo som dansk designer da. Det er jo My Favorite Things Knitwear, sweater nummer 14, Bineck. Og den har jeg strikket en gang før. Så den strikker jeg i, jeg var jo på utsalget, jeg, som kanskje mange andre var før, Nøstetrøst, var det ikke det det het, som la ned før jul. Stod der siste dagen på 70%, jeg vet ikke om det var flere her. Og stappet opp etter slutt, så bare ble mer og mer svett. Men da endte jeg opp med høylandsull fra Jens Hoff og Rauma Alpaka Silk. Så i høylandsulla så er det farge 534. Og i Rauma Alpaka Silke så er det farge 276 som jeg strikker på da. Og så, den genseren her har jo veldig stor oppkrets. Så jeg strikker minste størrelsen og er vel 110 rundt bysten. Og den passer helt fint. Så det er litt tips når dere skal velge strikkeoppskrift. Se på omkretsen til ferdig plagg og deres omkrets og velg hva dere er komfortable med.
Og så har jeg lyst til å dele et annet tips, er når du strikker på tjukke pinner, for jeg sa jo, jeg er ikke så glad i å strikke på tjukke pinner. Men for at det skal gli greit rundt når du strikker rundt, hvis du har uskiftbare pinner, så har jeg da, det er ikke så lett for dere å se her da, en pinne, den vanlige der, og så har jeg en halv pinnestørrelse ned i venstre hånda, der maskene bare glir. For det er jo den i høyre hånda som bestemmer størrelsen på masken. Da glir det så mye lettere. Jeg merket at jeg gjorde det litt sent på den her. Og jeg kjente den irriterte meg, for jeg greier ikke ordentlig. Det ble ikke ordentlig flyt i strikkingen. Så det er et lite tips der. Og da har vi egentlig kommet til neste steg på programmet, faktisk. Og på tida. Ja, ja, vi er ganske på tid. Det er ikke verst. Det er veldig bra. Vi er så heldige og har en nydelig gjest. Det er en dame jeg ser opp til, og som tryller fram nydelige design. Gjesten som kommer nå har en mye tøffere stillingstittel enn meg. Miljøterapeut blekner noe mot agent. Siden jeg kan bli månedotten og treffe folk jeg beundrer mye, så må noen andre ta over nå. Ingaja Semmingsen, hjertelig velkommen. Hei! Hei! Hei, hyggelig at du hadde lyst til å komme. Jo, kjempegodt ja. Å få være her. Ja, det er hyggelig. Jeg husker når du begynte å designe. Fordi jeg fulgte mye værbitt en periode. Eller hun har jo dessverre sluttet fargegarn. Men husker jeg kom inn i butikken hennes, og, så, og egentlig så på Instagramen på Sveingenser. Jeg var sånn, åh, den var fin. Den vil jeg strikke, og jeg har lyst til å strikke den i de fargene. Så jeg har rett og slett en kopi av din. Åh, det er så koselig. Ja, så den har jeg strikket. Skal jeg vise den frem litt? Ja. Den er ikke originalfargen her da. Nei. Men jeg tror den er nærmest her. Den er her, ja. Den er klar her. Den er nydelig. Og det jeg liker med den, da, det som på en måte jeg forelsker meg i den, det er at det er struktur og flerfargestrikk sammen. Mm. Og fletter. Og fletter, ja. Mm. Alt sammen. Alt skal med. Mm. Og jeg husker jeg satt og koste meg skikkelig når jeg strikket den. Det er så hyggelig at du sier. Og jeg strikket den i barneversjonen også. Ah. Ja. Men hva var det som fikk deg til å begynne å designe? Det som fikk meg til å begynne å lage strikkemønster. Jeg har strikket hele livet. Jeg husker egentlig ikke når jeg har lært å strikke eller hvem jeg har lært å strikke. Jeg har ingen i familien som vet hvem jeg har lært det. Men jeg husker at når vi lærte på skolen så kunne jeg det fra før. Så noen har lært meg det en gang. Usikkert hvem. Og så har det liksom vært en del av livet mitt, sikkert som det har vært for mange her også, at man har alltid et lite strikkeprosjekt på gang. Men så ble det veldig sånn intenst da jeg fant strikke-Instagram. Jeg vet ikke om dere i salen er på Instagram. Hvis dere ikke er det, trenger ikke å legge ut noe selv, men bare sånn for å se ting og bli inspirert av hva som skjer der ute i strikkeverden. Det er kjempefint. Og så, jeg har fristrikket mye i mitt liv. Og da har jeg jo fått responser av folk på at det er fint og sånn, og det er hyggelig det. Men når man legger ut på Instagram, så blir den responsen liksom mangfoldiggjort til de grader at man får selvtillit. Som ikke kanskje var der fra før, og så ville folk, la jeg ut fastveien, og så spurte folk om jeg kunne lage mønster. Og så sa jeg, ja, det kan jeg jo prøve på. Og så viste det seg at det var jeg skikkelig god på. Så da bare fortsatte jeg, egentlig. Moro. Ja. Hva er det som gir deg inspirasjon når du skal designe? Det er så mye forskjellig, men først og fremst så er det jo omgivelsene mine, altså det jeg ser. Og jeg er jo veldig inspirert av Grünerløkka i Oslo, hvor jeg bor. Men også av kunst og motebilde generelt, både det, altså både street fashion og liksom det man ser på catwalken. Også av tradisjoner. Jeg er veldig opptatt av håndverk, liksom norsk håndverk, og jeg har holdt ukrainsk håndverk. Og så er jeg veldig liksom, inspirert av garn, rett og slett, de forskjellige typene garn, og hvordan, og masken sine muligheter. Det er liksom rett vrang og tøkk, eller hva heter tøkkstitch på norsk, det har jeg aldri funnet ut av. Det er det man bruker på patent når man liksom legger det over pinnen, ikke sant, uten å strikke det. Heter tøkkstitch på engelsk, ja. Og dette er de tre grunnene. Tingene vi har, og så kan man gjøre liksom helt uendelig mye ting, og hva skjer hvis jeg flytter den der, og hva skjer hvis jeg putter en farge der, altså alt dette er veldig inspirerende. Jeg kan bare legge opp i en prøvelapp, og så strikke liksom til den er en meter, og så har jeg masse forskjellige mønster som... Gøy. Ja. Ja. Gøy.
Hva er det du liker best å designe? Har du noen favoritt, liksom plagg eller som du helst liksom, trives best med? Jeg liker best å lage gensere, men jeg ikke så veldig glad i å gradere, for det bare matte. Og jeg synes matte helt greit, men det ikke det som den morsomste delen av prosessen. Så sjal jo egentlig veldig høyt på lista, fordi det en størrelse. Fits all. Så det veldig deilig med sjal, og jeg synes det gøy å lage sjal også. Men jeg har slitt litt med å finne estetikk som liksom veldig meg innenfor sjal. Jeg bruker dem, de jeg lager, men det tar liksom lang tid å bli fornøyd, så jeg har så utrolig mange små sjal. Så jeg liksom har testet fordi jeg har lyst til å lage. Så jeg har kasse på kasse med liksom prøvelapper av forskjellige teknikker og ting. Men jeg liker best å lage gensere. Jeg bruker veldig mye stykker gensere. Og tørkeler også. Jeg er veldig glad i den nye. Da kan man også teste ut teknikker i små, lite format. Jeg har ikke gitt ut så mange av dem. Men akkurat nå gjør jeg veldig mye i livet, så jeg har så veldig mange mønstre som ligger klare på Ravelry, men jeg får liksom ikke tid til å finpuste dem og få dem ut. Nei, da gjør de ferdig. Mm. Ja. Jeg ser jo, du syr litt også. Ja, jeg syr masse. Jeg har sydd alt jeg har på meg i dag. Ja. Det er gøy. Hva er det du... Er det noe du ikke kommer til å designe noen gang? Er det noe liksom, åh nei, det kan jeg ikke tenke meg å lage noe? Altså, jeg sa sokker helt i Fabric ringte og spurte, kan du designe strømper til festdrakten vår? Og da var jeg sånn, hvem kan si nei til det liksom? Og det var jo en helt fantastisk opplevelse, men så vanskelig, og så mange sokker jeg strikket av. Prøvelappsokker, altså de er så små, så det blir jo hele sokken blir jo prøvelapp på en måte. Mm. Men jeg tror kanskje det er min første og eneste sokkeoppskrift. Ja. Sokker. Det blir ikke så mye mer sokker av Inga. Nei, det er det veldig mange som er skikkelig gode på og elsker å nørde på og hel meg her og hel meg der og tå meg opp og ned. Og jeg tenker at de som elsker det kan få lov til å gjøre det og være kjempeflink på det, så kan jeg ta meg herfra opp. Ja. Spennende. Kan Ingrid få lov å stille deg et spørsmål også? Det var sikkert flere enn meg som var på strikkefestivalen i Gamlebyen i høst, eller i 2023. Og da var jo jeg og så på ditt foredrag. Og en av de tingene som jeg ble så opptatt av da, det var jo dette her med restegarnstrikk. Ja, det var det jeg hadde foredrag om. Ja. Kan ikke du si litt om forholdet ditt til restegarnstrikk? For jeg synes jo for eksempel... Vulkan og Nybrua, og altså, du har jo mange forskjellige prosjekter. Også det som du visste fra Ellen, Ingens genser. Altså, du har mange gensere i den sjangen. Si litt om hvordan du tenker der. Ja, nei, jeg synes jo restegarn er mulighetenes marked, holdt jeg på å si. Fordi det er veldig fint å følge oppskrift og kjøpe akkurat det garnet du vil ha og ha en plan. Altså, jeg setter også veldig pris på den prosessen. Men så er det, man kan jo si at det er ut fra et bærekraftperspektiv, og det er jo også det, men det handler først for meg, handler det først og fremst liksom om gleden i å eksperimentere. At det ligger så mange muligheter i disse restegarnene, og hvordan du kan kombinere dem til nye ting. Og den største bragden var vel, nå var det sånn, nå har jeg surret det til her. Ja, nå henger de fast i hverandre. Skal vi se om jeg får til det her da, uten å ødelegge noe. To skritt. Der var jeg. Sånn. Der. Vulkangenser. Dette er jo da prøvelappen min. og dette er ikke sånn akkurat ble, men dette var jo da hvor målet var å strikke en genser, hvor jeg bruker alt fra tynn silk mohair til liksom bams og pun og tjukk garn. Samme pinnestørrelse hele veien, og klare å holde strikkfasthet bare ved å bytte struktur og mønster. Ikke sant? Og det klarte jeg. Denne er litt sånn, ikke en ekte størrelse, den er litt sånn large på kroppen og sånn medium på armene, men du kan se hvor glatt og fint det blir når man har regnet ordentlig. Eller kanskje ikke. Jo, det kan vi. Her. Der er den i hvit. Litt mer sånn brudeversjonen. Og da la jeg egentlig bare ut bildet av den, og sa bare hoho, se morsomt restegarn, og så sånn kommer det mønster, så var jeg sånn, tror ikke helt dere vet hva dere spør om. For dette er litt av en jobb, men det gjorde jeg, og det er jeg så glad for, for de versjonene som finnes der ute nå er jo helt fantastiske. Og det er noe med det å klare å lage noe av som egentlig er søppel for mange igjen.
For hva, det som jeg sa på det foredraget, hva gjør man med de stumpene med garn? Hva gjør dere med de stumpene med garn? Vær helt ærlig. Kaster de søpla. Jeg hører dere. Dere kaster dem i søpla. Slutt med det. Ikke kast dem i søpla. Alt kan brukes. Ikke sant? Du skal kjøpe, jeg skal si det, sa. Kjøp deg en ny, gå på en landbruksbutikk, kjøp deg en nydelig krukke. Sett den i vinduet, og hver gang du har bitt litt garn igjen, eller klipper av en tråd etter du har festet tråder, så legger du dem i krukken, i vindueskarmen, og der kan de ligge for et bedre fremtid. Og plutselig trenger du dem, kan stappe dem inn i en julekule, du kan bruke dem til en liten bordet sted, du kan ta for eksempel, og når du skal felle av, kan du bruke en av liten tråd derfra for å få en sånn fin liten kant rundt fellekanten på armen. Altså, det er så mye ting, disse små garnstumpene. Det har potensialet. Og så er det jo fascinerende hvordan du på en og samme genser bruker så mange forskjellige kvaliteter og ulike tykkelser. Ja, det er veldig gøy. Det er veldig gøy å eksperimentere med. Og jeg sier ikke at alle skal gjøre det, men dere kan kjøpe mønstret mitt utenfor, så slipper dere å finne ut av det selv. Men det er jo en veldig gøy måte å gjøre det på, virkelig, å kombinere, fordi det er så mye forskjellige typer garn der ute. Og så er jo du også veldig god på farger. Det å sette sammen farger, planlegge farger. Kan ikke du si litt om, for jeg husker at du sa noe om det på det foredraget, og blant annet hvordan du har gått i en bokhandel? Ja, det gjelder bokhandel. Er jo en, det jeg mener er at det er ikke alle som er gode på farger fra naturens side. Det er litt som matte. Lerke Bagge skriver det som bok. Enten kan du det, eller så kan du det ikke. Og du kan selvfølgelig øve masse og bli god på matte og farger. Men fra naturens side, noen ser det med en gang. Noen går i en garnbutikk, skal ha rosa, kjøper rosa. En annen går i en garnbutikk, det er 100 rosa farger. De kommer ut, for de hadde ikke den rosa fargen de skulle ha. Ikke sant? Og noen her, dere kjenner selv hvilken gruppe dere er i, ikke sant? Og hvis man er veldig fargesensitiv, så har man litt lettere for å sette sammen farger og se hva som krasjer. Hvis man ikke er det, så kan man få hjelp av folk som er flinke. Og så er det ikke alle som har en venn som er så god på farger. Og da kan dere bruke alle de som er det, som er for eksempel designere, kunstnere, ofte veldig gode på farger. Og hvis dere går inn i bokhandelen, så kan dere vite at hver eneste bok i barnebokhyllen er det en eller annen designer som har brukt kjempelang tid på å finne den perfekte sammensetningen av farger til akkurat den boken. Kan dere bla på en side, hvis det er noen som snakker dere, ta et bilde. Hvis dere går på et museum, ta et bilde. Hvis dere ser maleri dere liker, så kan dere ha med det som referanse rundt når dere skal sette sammen farger selv til den neste Nancy-genseren eller hvem det er dere har på planene. Og det samme gjelder naturen. Naturen er en fargemester. Hvis dere ser noe, ser opp på himmelen eller ser noen blader, altså ta bilder, ha de liksom med dere, så er det gratis hjelp, så slipper du å ringe hun ene venninna som alle ringer til for å spørre om noe passer sammen hver gang. Ja. Siste spørsmål i gang. Du har jo gitt ut en bok sammen med Sigrid Marie Blom. Unik strikk med farger og struktur. Den synes jeg det er veldig mye fint i. Og så lurer jeg på, hva nå? Ja, altså det var kjempegøy å lage bok, men det var et koronabarn. Når vi begge hadde veldig mye tid. Altså Sigrid er jo sånn, egentlig doktor i noe sånn der nervebiologi-opplegg som ikke jeg skjønner nå. Altså hun er veldig travel. Og har tre barn på tillegg. Så dette hadde aldri skjedd uten korona. Så akkurat nå så har vi ikke tid til å lage noen mer bøker, rett og slett. Men det er veldig gøy å ha laget en bok. Men jeg driver og skriver på noe da, som har med strikk å gjøre. Men vi får se hva det blir til. Og hvis man har lyst til å se mer av dine ting, så kan man jo da i hvert fall enten bruke boka, eller man kan gjerne gå på Instagram. Ellers så finnes veldig mange av dine oppskrifter på Ravelry. Alle er på Ravelry. Ja. Så det kan jo da varmt anbefales. Tusen takk. Tusen takk, Inga. Og så henger da de her strikka oppskriftene dine. En del av dem henger her, hvis noen har lyst til å komme og se på veien ut etterpå. Ellers så har du dem også ute i salen, ikke sant? Ja, det er en av stedene. Ja. Ja. Da sier vi takk til Inga. Vi kan klappe for Inga. Dere kan
kan dere bare sitte litt til. Vi har en liten overrekkelse her. Skal vi se. Tusen takk. Nå er det snart film igjen, men vi har bare lyst til å si takk til jentene. Så kommer det sukkerfrie påskeegg. Her er det en liten overraskelse inni. Det er alle sammen. Vær så god. Ingrid Helen. Jeg har ikke kontroll. Jeg må lese. Så er det til Inga. Og så er det Ingrid. Tusen takk. Skal vi se. Anne Mette. Tusen takk. Vær så god. Og så er det selvfølgelig Ellen. Vær så god. Så vil jeg bare si tusen takk til jentene for at de har vært så sporty og stilt opp. Jeg slengte bare ut en liten melding til dere i fjor. Om dere hadde lyst til å være med. Og det hadde dere jo. Så dere skal jo ha noen prosjekter fremover, hva jeg har skjønt. Andre steder, så det blir moro. Da kan dere, da er det film igjen klokka 5, siste filmen. Så da ser jeg takk for meg. Hei. Tusen takk.